En av mine favoritter, det er jo kanskje ikke så veldig overraskende, men det er Elvis Presley, sant? Og bare, jeg synes jeg har en viss forpliktelse til å hente han frem av og til. Og, av og til? Ja. Vi kan jo gjøre for eksempel Hold Shook Up. Ja. Bless my soul, what's wrong with me? I meet you like a man on a fussy tree. My friends said I'm acting wild as a bug. I'm in love, ooh, I'm all shook up, uh-huh, uh-huh, yeah.